Hei, jeg heter Jonny, jobber i Eva Safex, og i dag skal vi se litt på sveising av aluminium. Viktig moment i den forbindelse er riktig oppsett av sveisemaskin, samt behandling av aluminium før oppstartsveising. Før oppstartsveis, se til å ha riktig matehjul for aluminium, gjerne merket med en A. Vask de ofte regelmessig, få av fett og belegg som vil legge seg på. Husk også å skifte lineren i sveispistolen fra stål til teflon. Blås også gjerne den daglig ved ofte bruk. For å få et godt resultat ved sveising av aluminium betyr det alt at sveisesonen er børstet fri for oksidbelegg med rustfri stålbørste og også vasket og at overflaten er ren for smuss og olje og urenheter som ligger på aluminiumsplater. Det vil gjøre at smeltetemperaturen vil gå fra 2000 grader, som vi ikke har pusset, ned til ca. 660 grader, som vil være med på å gjøre det mye lettere å få en god sveis med en god innbrenning og god kvalitet. Nå har vi sveist to sveiser med riktig pistolvinkel som alltid er frasveis på aluminium. På den ene sveisen har vi ikke vasket, vi har ikke børstet vekk oksid, og det har gitt et veldig dårlig resultat. På den andre har vi børstet vekk oksid, vi har vasket med sprit, og det har gitt en veldig fin og blank sveis, som er en indikasjon på nok varmetilførsel, og derfor en god innbrenning. Eva Safex leverer alltid 5-årsgaranti på våre sveismaskiner. Du har muligheter for ytterligere 5-årsgaranti ved tegning av en serviceavtale med Eva Safex.